Så for at spillet skal gjøres litt vanskelig da, så skal vi få denne frosken til å bevege seg frem og tilbake på vannrett her borti i den raden han står i. Så vi trykker først på froskekongen, og så lager vi et nytt skript som starter med når flagg klikkes. Han lager så mange man vil egentlig. Så i beskrivelsen her så står det at når flagg klikkes så skal han gå til en bestemt plass. Det husker du vel kanskje at vi gjorde sånn her for eksempel. Først plasser figuren der du vil ha den. Trykk på bevegelse, og så gå til X-syten. Og så skal han begynne å bevege seg mot høyre først. Så han skal peke i retning høyre. Det er også her. Peke i retning høyre. Og så skal han gå. Vi ser hvor mange steg. Nei, det er masse her. Han peker i retning høyre og venstre. De har sikkert plassert han på andre siden, så da blir det minus 90. Sett hastighet til 5. På den froskekongen så skal vi ha en annen variabel som også heter hastighet. Så vi går på data igjen, og så lager vi en ny variabel som også heter hastighet. Og så må du passe på å trykke på for denne figuren. Og hvis du tar for alle figurer, så får du to variabler som egentlig er samme variabel, så trykk OK på den. At name is already in use, så det navnet brukes allerede, så vi må lage et nytt navn på den. Så vi kaller den for farta i stedet, det er det samme som hastighet for den figuren. Så tar vi vekk det der merket ved siden av fart. Når flagget lykkes av det her, så skal vi sette farten til 5. Trykk inn i der, 5. Og så kommer det noen greier her. For alltid, gå hastighetssteg. For alltid inn i styring, sånn. Så går det. Bevegelse, gå. Vi skal ikke bruke hastigheten din, nå skal vi bruke fart. Trykk på data der, og så trekk ned farten ut, og så slipp den inn der. Og visper fargen rød, snu og gå tilbake. Og styring, vis. Og på blå, sensing. Rører fargen rød igjen, så bruker du fingeren for å huske på å trykke inn i der. Trykker du inn i der, så får du opp med fingeren. Hvis den berører fargen rød, skal den vende 180 grader på bevegelse. Hvilken vei var det? Sånn, med klokka, skriv 180 inn i den. Og når den har gjort det, så går den hastighetssteg. Som i dette tilfellet blir fart, fordi vi har byttet navn på den. Data som heter fart. Se nå hva som skjer. Vi ser at frosken snur seg opp ned når han snur og går tilbake, og det kan vi også endre på, sånn at frosken bare står med hovedet oppover, så vi stopper skriptet der, så går vi inn i en på frosken.
her nede. Så ser du at det står rotasjonsmåte her. Og her står det i alle retninger. Og vi skal begrense den til bare sånn. Ja. Og man bare snur seg anvendt. Gjør igjen. Ser du at han bare snur seg anvendt. Ok, vi kan jo prøve ut om det her går an å komme seg forbi han der frosken. Se, siste har her. Nei, det går ikke. Se. Jeg prøver en gang til. Nå er han der oppe. Jeg skal vente til han akkurat har kommet seg. Nei, jeg klarer ikke. Så det her gikk for fort. Vi må sette farten for eksempel til 3 her på frosken. Gjør i vei. Ser han går ikke så fort lenger. Jeg har kanskje en sjanse til å jumpe inn der før han kommer tilbake fra hjørnet sitt. Nei, det gikk ikke. Kanskje hvis jeg gjør finere trykker på flagget igjen. Så prøv å gjøre den figuren litt mindre. Billa. Og så kan den stoppes litt. Og så kan jeg gjøre frosken også litt grann. Så da prøver jeg. Nei, der var han bort igjen, dessverre. Det jeg gjorde da, som ikke var i skriptet, som du finner her i beskrivelsen. Det var at jeg lot han få snuse bare høyre venstre. Det gjorde jeg ved å trykke på infoen der på frosken. Så velger den rotasjonsmåten.